De bergenske bakerne har en interessant historie. De bergenske bakerne hørte til den desiderte overklassen i byen. Men de som har mye, vil ha mye. Det var alltid sånn at når byen hadde brent, og man ba om at alle skulle bidra til å bygge den opp igjen, så var det alltid de verste supplikkene, eller bønnebrevene til kongen om å slippe å være med og finansiere. De kom fra bakerne, som da skrev at de hadde ikke penger til dette, for da stjal man brød ut av deres barns munn og så videre. Men bakerne var en tilnærmet overklasse i Bergen, fordi at de hadde privilegier, som gjorde at det var bare 20 eller 21 bakere som hadde lov å bake brød, og ingen andre hadde mulighetene. Det vi skal se litt på i dag, det er Bakerlaugets arkiv. På Universitetsbiblioteket så har vi Bakerlaugets arkiv. Det er et arkiv som går tilbake igjen til 1597. I 1621 og 1637 så ble disse privilegiene bekreftet. Og det jeg har tenkt å vise nå, det er en av disse privilegiebrevene som kommer i forbindelse med kongeskiftet i 1648, når Fredrik den 3. overtar tronen og godkjenner Bakerlaugets gamle privilegier. Det befinner seg da i denne mappen. Slik ser selve brevet ut. Dette er det originale privilegiebrevet fra Fredrik den 3. Og ser vi baki her, så vil vi se kongens egne underskrift. Fredrik kan vi lese her. Det inneholder da, selve brevet er omtrent 17 sider, og inneholder da 17 artikler knyttet til Bakerlauget. Ganske mye interessant egentlig. Fortelles at Bakerlauget skulle ledes av en oldermann, som var valgt av mestrene og 2 bisittere. Disse skulle dømme om alle stridigheter innenfor lauget. Gjestebud eller drikkelag i laugshuset var forbudt i forhold til hva vi ser i andre laug. Bakernes antall skulle være begrenset til 20. Og det var forbudt for fremmede gifte bakere å slå seg ned i Bergen. For å få lov å være baker i byen, så måtte man ha vært svenn i 2 år før man kunne bli bakermester. Man sørget for å holde, det ble egentlig bakerdynastier i byen, og man sørget for å holde bakervirksomheten innenfor familien. Så er det forskjellige ting som står her da. At kommer det utenlandske bakere, så vil man helst ikke ha de med da. Kommer det bakere som er fordrevet fra sitt land eller annet sted fra, fordi de kan have ubaket, så det står så greit, så skal de ikke ha lov å drive bakervirksomhet i Bergen. Eller så det står også ei heller noen annen som med noen lastelig gjerninger kan være befunden, mens han skal være ærlig og skikkelig, så han dette sitt håndverk uten noen forargelse kan og må betjene. Altså han skal være en ærlig mann. Bakerlaget hadde da selvfølgelig nær sagt enerettighet til salg av brød i byen. Og der er jo også leveregler knyttet til dette da. Her står så greit. Om noen svenn eller dreng innlegger seg ut i løsaktighet med sin mesters pike, eller andre kvinnfolk som tjener i et brød med seg, så skal han straffes etter loven, og dessuten bøte 1 riksdaler til laugskassen. Og her er andre regler. Samtlige laugsbrødre forplikter seg til å følge til graven når en dør både i familien, eller hvis en av mesterne dør. Alle som er knyttet til virksomheten. Og finnes det ikke penger til begravelsen, så skal utgiftene dekkes av lauget. Laugskassen skal støttende til om det er behov for det. Og til slutt i disse laugsprivilegiene, så skal
så bakerne selvfølgelig pålagt å bake godt og ustraffelikt brød av den vekst, altså det kornet som myndighetene bestemmer, alt etter hva kornpris som eksisterer. Bakerlauget fikk jo mange privilegiebrev opp gjennom årene. Og Bakerlauget var egentlig en utrolig sterk organisasjon. I 1839 så ble de fleste laug i Norge opphevet. Og i 1866 kom det en lov som påbød at alle laug skulle bortfalle innen utgangen av 1869. Bakerlauget i Bergen, de klarte å beskytte seg mot dette. Det var rettssaker på rettssaker. Det var dette at de hadde privilegerte bakergårder, så vidt jeg husker, så var en av grunnen til at de kunne fortsette. Men etter en rettssak som gikk like til Høyesterett i 1894, så mistet Bakerlauget sine privilegier. Og sånn sett så blir Bergens Bakerlaug det siste lauget i Norge.